Erling Viksjø regnes som betongens og brutalismens fremste arkitekt i Norge. Eksperimentering står sentralt i hans virksomhet, og han prøvde ut nye materialer og teknikker i samarbeid med kunstnere og ingeniører. Men hvorfor var betong så viktig for Viksjø som arkitekt? Hva var det han ville oppnå med sine eksperimenter og de nye betongtypene han utviklet? Mitt navn er Karianne Ommensen, og jeg skal ta dere med på en kort omvisning i utstillingen Bevegelser i betong, arkitekten Erling Viksjø og kunstnerne. På grunn av de nye restriksjonene for smittevern i Oslo kunne vi ikke åpne utstillingen som planlagt, men vi håper at situasjonen bedrer seg og at vi kan åpne snart. Viksjø var en av mange arkitekter som var opptatt av å arbeide med betong i perioden etter krigen. Han syntes at betongen var et helt fantastisk materiale, men at overflaten kunne virke både karakterløs og kjedelig. Framfor å dekke til og skjule betongen med andre materialer, mente Viksjø at man kunne gjøre overflaten mer interessant ved å bruke riktig type tilslag. I 1948 reiste han til Schweiz for å studere fasadematerialer og måter å behandle overflaten på. Selv om han ikke ble overbevist av det han så, satte det han på ideen om å skape en særegen type betong som både var vakker og vedlikeholdsfri. Den første og mest kjente betongtypen som Viksjø utviklet var naturbetong. Metoden gikk i korte trekk ut på å fylle tilslagsmaterialet i forskalingen før mørtel ble pumpet inn, og sandblåse overflaten etter forskalingen var fjernet. Dette gjorde at tilslaget eller steinene ble synlige. Med naturbetongen fant Viksjø også en ny måte å berike arkitekturen på. Ved hjelp av sandblåsing kunne kunstnere tegne på betongveggene og skape utsmykninger som var absolutt integrert i byggematerialet. En av kunstnerne som lot seg begeistre var Carl Nesjar. Gjennom sandblåsing mente han at det var mulig å oppnå en forbausende variasjon i det billedmessige uttrykket. Sammen med Viksjø så testet han ut de mange mulighetene som denne teknikken rommet, og fikk selveste Pablo Picasso med på laget, deriblant i høyblokker og y-blokker i regjeringskvartalet. Denne biten er fra y-blokker, som tross sterke protester ble revet, og viser et eksempel på naturbetong der materialet er godt utviklet. Mange av Viksjøs betongeksperimenter foregikk ved sommerhuset hans i Larvik. Det var også her han og kunstneren Odd Tandberg gjorde sin første Konglo-forsøk. I en av tegningene til Viksjø, signert firmaet Konglo Design Oslo, vises prosessen steg for steg. Først ble nøye utvalgte steiner lagt ned i forskalingen sammen med armering og mørtel. Deretter, når betongen er herdet, sages blokken i to for å få fram snittflaten. Helt til slutt poleres platene. Det var først og fremst Tandberg som jobbet med komposisjonen og skisserte hvordan steiner av ulik farge, form og størrelse skulle plasseres i forhold til hverandre. Disse platene, som Viksjø har beskrevet som komposisjoner i norsk stein, ble så brukt til alt fra veggpartier og murer til møbler. Mest kjent er kanskje Konglomuren i Hydroparken ved Solli plass. Til Elkem-huset som ligger ved Frognerparken utviklet Viksjø nok en betongtype kalt metallbetong. Oppdragsgiveren Elektrokjemisk AS var involvert i aluminiumsindustrien og ønsket et bygg som reflekterte firmas virksomhet. Som svar valgte Viksjø å bruke aluminium i fasaden og platekledning i metallbetong. For å lage metallbetong ble ferrosilisium tilsatt betongen, og da betongen var ferdig herdet ble den polert slik at det skinnende metallet kom fram i overflaten. Tandberg bidro i utsmykningen av Elkem-huset, og han gjorde flere arbeider i metallbetong, hvor han videreutviklet sin mer konkrete eller radikale form for abstraksjon. De utsmykkede platene var skjørere enn Konglo-platene, og ble montert med varsomhet på vegger, dører og heisfronter. Samme metode ble også senere brukt i Nordsæter Fjellkirke utenfor Lillehammer, hvor metallbetongen fungerer som en kontrast til det tradisjonelle interiøret. Betongtypene Viksjø utviklet kan alle beskrives som et forsøk på å beherske betongens utseende og gi den alminnelige overflaten et mer levende uttrykk. Viksjø ønsket ikke å skape en falsk estetikk, men heller å avdekke materialets sanne natur og gjøre betongen til et edelt materiale.
Med sine nyvinninger, naturbetong, konglebetong og metallbetong, søkte han en mykere modernisme og en mer human betongarkitektur.